Jeg heter Andreas Jacobsen, studerer mastergrad i universell utforming av IKT på OsloMet. Jeg er også gründer av et selskap som har kontor på OsloMet, som heter Foskal Teknologi, og vi jobber med universell utforming og lager og drifter nettsider. Både jeg og Kristian som har vært veldig engasjert i studentmiljøet, føler vi selv. Og vi ble da spurt av Anthony, som er en lærer her på skolen, om vi kunne dra ned dit og representere skolen, for vi skal ha et samarbeid med et universitet der nede, som skal omhandle seg rundt universell utforming, som vi har, føler vi selv, skolen, unik kompetanse på i Norge. Og vi prøver å bygge unik kompetanse på det i Mosambik også, hvor det er en stor mangel for den type kompetanse, og også et stort behov. Jeg tror vi ble bedt fordi Anthony og mange andre på skolen stoler på at vi klarer å representere OsloMet, og klarer å representere faget vi går på en god måte. Og vi har tidligere gjennom å starte en ganske stor studentforening nå, HiO Gaming tidligere, nå OsloMet Gaming, klart å skape stort sosialt miljø rundt oss, klart å skape engasjement. Og jeg tror Anthony og skolen ønsket at vi skulle skape engasjement både rundt fagfeltet og rundt samarbeidet i Mosambik. Vår jobb var å se mer på hvordan vi kan samarbeide og skape engasjement, men vi snakket om tekniske ting, som hva vi synes de burde i hvert fall ha som fundament, og hvilke verktøy de bør ha. Det var de veldig takknemlige for, og vi har også hatt kontakt med en professor derfra som har vært i Norge via chat, og ved at han har besøkt oss, for vi har snakket om hvilke tekniske løsninger vi kan bruke. Vi var mentorer der, og vi lærte å være mentorer. Og i det å lære med å være mentor, så lærte vi veldig mye om hvordan vi gjorde ting selv også. Når vi evaluerte andre, så lærte vi å evaluere oss selv også, selv om det høres litt rart ut, og stille kritiske spørsmål til oss selv. Så lærte vi også å være ikke så kritiske til ting i startfasen. Det er veldig mye som kan fikses på veldig kort tid. Jeg kan mye om universell utforming, og jeg kan mye om innovasjon, vil jeg selv si. Og jeg har også vært med i fakultetsstyret på TKD i mange år, så jeg vet litt om hvordan man skal legge opp fag, og hvordan man skal best mulig få studenter gjennom studieløp. Så det hjalp jeg også noen av studentene med sine løsninger der, hvor vi bare trukk inn det vi kunne av universell utforming, og hjalp dem på sine produkter, så de også kunne se hvordan de kunne bruke universell utforming direkte til å gjøre noe bedre. Universell utforming er nylig blitt lov i Norge om å ha på alle IKT-løsninger, og følger noe som heter WCAG. Og det gjør også at det blir lettere for folk, for alle, men også spesielt kanskje folk som er nedsatt funksjonsevne, eller som ikke har brukt en side før, eller som kanskje ikke har brukt så mange elektroniske enheter før. Og det føler vi også er viktig veldig for Mosambik, hvor mange ikke kan lese, mange ikke kan skrive, mange ikke har brukt elektroniske tjenester før i sitt liv. Det vi så med de få elevene vi så på produktene til, rundt 5, var at de lagde veldig gjerne ting de selv mente var bra, uten å spørre befolkningen eller teste noe på befolkningen. Og så lenge de kunne bruke det på sin egen maskin, så var det bra nok, men de testet ikke på andres maskiner. Og så lenge de kunne bruke det, så var det bra nok, selv om du kanskje måtte ha lagd produkter for å skjønne helt hvordan man benytter det. Så med en gang vi prøvde å åpne det på en annen maskin og vise dem at det her kanskje ikke er så lett å bruke for folk som ikke har lagd det, så fikk det litt sånn aha, tror vi. De virket veldig takknemlige for det vi viste dem, og de viste oss også masse gode ideer som vi synes var fine. Vi tror at hvis du bruker universell utforming, så kan du komme veldig langt, både i Norge og i Afrika. Og vi vil at de skal se at det her er noe de kan bruke for å få masse brukere, for at det er gøy. Og når de involverer brukere i designprosessen, sånn som universell utforming krever at du gjør, så får du også mye mer feedback, og du får ha mye nærere kontakt med de du lager produkter for, som vi tror de kanskje kan like. De liker det. I Norge så har vi masse fokus på universell utforming, blant annet fordi det er lovpålagt. Og vi har jobbet med det i mange år, og så har vi også en befolkning som er mye mer vant til at løsninger skal være lett å bruke, og de har mye mer å velge mellom. Der så visste de kanskje ikke helt hva universell utforming var. De visste ikke hvordan man skulle finne teorien bak det. Og når du ikke vet hva det er engang, så er det veldig vanskelig å vite at du skal bruke det. Vi så at der så måtte vi blant annet bare introdusere dem for hva universell utforming var, før vi begynte å snakke om det en gang. Og når vi introduserte dem for universell utforming, så syntes vi de var ofte mer entusiastiske enn de vi snakket med dem i Norge om, for de syntes at det her kan være noe som virkelig hjelper dem. Så vi
Fant stor entusiasme og veldig stor gründervilje i Mosambik. Gründerne lager nye produkter til et marked hvor det veldig få produkter. Stor mangel på veldig mye, og veldig få har bankkonto som har mulighet til å betale for. Med universell utforming så prøver du å hjelpe det ved å gi alternative betalingsmidler. Og siden det så stor mangel på produkter, så har du kanskje ikke en konkurrent. Hvis du lager den best universelt utformede løsningen, som raskest å lære, så det kanskje den som blir best og størst også. Det litt vanskelig å si hva slags påvirkning utviklingen har, men jeg tror hvis du, når du har så mange mangler i markedet, allerede starter med universell utforming på de tidlige stadiene, så kan det bli et marked som setter mye mer pris på det, mye større krav på det enn kanskje vi har her i Norge. Og de får en kultur rundt å bruke det, håper jeg. Og da kan de bli verdensledende på universell utforming. Jeg fikk litt endret syn på studentene i Mosambik. Veldig positivt syn på dem. De hadde ekstremt stor arbeidsvilje, og selv om de manglet kjempemasse teknisk utstyr, så bare satte de seg ned der hvor de kunne og jobbet, gjerne uten internett, og fikk til ganske kule, store ting. Jeg fikk bare litt takknemlighet for at jeg har så mange ressurser her, og at jeg kanskje ikke trenger å bruke alle dem. Jeg trenger bare å sette meg ned og faktisk jobbe, så blir ting gjort. Jeg fikk masse gode innspill til hvordan jeg kan lage løsninger på andre måter, som de gjorde, og mange andre synspunkter som de hadde, som jeg aldri hadde tenkt på eller opplevd før her i Norge. Det var bare ekstremt stor entusiasme og veldig stor tro på at vi kan redde verden og redde landet vårt. Og siden det var så mangel på ting, så var det tro på at vi kan lage den løsningen alle kommer til å bruke. Og det virket som nesten alle studentene hadde lyst til å gjøre landet sitt bedre, ikke bare tjene penger. Hvis du gjør noe bra for samfunnet rundt deg, så kanskje samfunnet rundt deg liker deg også, og tar i bruk produktene dine. Så de vil ikke bare lage noe for å lage noe, de ville lage noe som faktisk forbedrer liv. Og det synes jeg var en god holdning å ha når du lager ting.